Jeg vil følge litt opp i samme sporet. Det jo to saker det dreier seg om som det uenighet om i denne delen av denne saken. Nå sier statsråden at det ikke er noe prinsipp når det gjelder inndeling av disse regionene, og at det en helhetsvurdering. Da det jo litt underlig når så klare tilbakemeldinger har vært gitt under høringer, uttalelser med stor bekymring for en så stor region som Sør-Øst blir, og en samlet opposisjon har foreslått at den ikke gjør det nå, at statsråden likevel og regjeringspartiene likevel tviholder på den løsningen som foreslått. Jeg tror vi kan slå fast at inndelingen av helseregionene har vært mislykket og fungerer ikke, og da lurer jeg veldig på, fordi at dette gjelder altså systemet som skal sikre god hjelp til barna våre, hvilket kort det statsråden har på hånden som trumfer alle de bekymringene som kommet, slik at hun fortsatt står på den løsningen? Statsråd Kristin Halvorsen. Det riktig at det en del høringsinstanser som har tatt opp dette spesielt og hatt innvendinger til det. Men vi har hatt enormt mange høringsuttalelser til denne meldingen, og det ikke sånn at et flertall på langt nær har hatt så sterke synspunkter rundt regioninndelingene som det gis uttrykk for her. Så det jo mye som skiller Statped fra helseregionene. For eksempel at nesten halvparten av den spisskompetansen som befinner seg i dag i Oslo-området, og veldig sårbar kompetanse, som betyr at i et system som såpass mye mindre enn de helseregionene vi diskuterer, så vil det bli en ubalanse i forhold til hvordan den kompetansen vi har i dag fordelt. Og det bakgrunnen for at vi har vurdert det som mest hensiktsmessig å dele det inn nå, og i 4 regioner. Og jeg har ikke sett at det avgjørende viktige argumenter fra de som har innvendinger på dette, som skulle tilsi at vi omgjør den vurderingen.